dit mooi zijn. Of je daar een gezond van je Kristoffer Lia som har kjørt særlig med bakerstrøk før. Han har kjørt forhjulstrøk før når han kjørte NM, og det var i 2016, men det var han sa han kjørte sist. Så. Sivert Svarland så snart kommer opp på kulene. Svarland passerer han. Han 41.07 passerte han på 42.78 på Lia. Kobek på 43.17 og Kjøren over 43.78. Trekløver i forbake og Svarlandsen 5.8. I påverkene. På 1.17.19 og Kevin Hamra på 1.21.66 i det kommer det mot 8-timene. Nå skal vi se, ja, så kan vi fortsette med Hovedsbøren. Hovedbøk er inne. Hovedbøk på 1.54.93 og Kvinnen handler på 1.55.69. Jeg flyter fint igjennom her, Sivert. Så var det rolig. Kontrollerne med Kristoffer Lia følger etter i sin fart. Se da! Se da! Kristoffer Lia! Nå hvor lenge det der holder... Det står nødt på tvers, og jeg bare nødt. Han tvinger det til å være med ferdig igjen. Dette her han ifra start til mål, rett og slett.